Lille, kloke venn. Ja! Du skjønner, Jeg er omgitt av en jevn og galopperende forvirring her i livet. Jeg vet det. Jeg sitter og lurer på for eksempel, at du, hvor godt kjenner du sveitserne? Ganske godt. Ja. Sveitserne og jeg, vet du. Det er en egen kjemi. Det er alltid verdt det. Ja. Jeg har for det. Ja. Men eh, hva mener du, f.eks., som har liksom, naturvitenskap og så videre? Ja. Hva er mest sannsynlig å bli truffet av lynet eller av en asteroide? Nei, men Jeg treffer så mange, så jeg greier nesten ikke å holde dem fra hverandre. Altså, om det er lyn, eller en asteroide eller ja. en sveitser eller ja. Eller om det er deg, så, så det går i ett for meg. Det går, det. Ja, Gjør ofte <går> det. Men hvilken farve har vann? Et så grunnleggende spørsmål som det. Du har jo vært borti vannet et par ganger. Er ikke turkisa ja? eller øh, mener du det? Fiolett? du det? Hva er tre ganger så farlig som krig? Tre ganger så farlig som krig. Er krigen blitt farlig òg nå? <laughs> hvilken vei renner badebanen ut av sluket? Nå er Det det at det at er dårlig med sluk gjennom, hjemme hos meg. Ja. Jeg trodde det var bare var ned. Ja. Hvilken vei det rener. Visste du for eksempel, at det er, en, en etasje som er den beste for å hive katter ut fra? Ja, det hadde jeg en mistanke om. Jeg, altså, jeg visste det ikke, men jeg har antatt det. Hørne. Her er noe lavet. det noe laget. En ytterst interessant bok. Ja. Om alt du ikke vet. Oh, ja. ja. Den burde jo kanskje i de vært litt større, men et sted ja. må man jo begynne. Ja, akkurat. Hva og, og skal jeg liksom ha med den når jeg går ut i selskapslivet og samler mm. ungpikene rundt meg? og hvor de, de, leser høyt? de vil sitte sånn fjetret Hvorfor døde dronten ut? For eksempel. Er den død? Står der, står der. Visste du at en dronte heter Rafus? Kukulatus? Vask munnen din! du, Hvilken farge er universet? Ja du, Det er litt sånn spraglete, tror jeg. De... Spraglete? Ja. Jeg Hadde aldri tenkt på det. At det var spraglete ja. altså, jeg, jeg vet ikke, men jeg, jeg kan tenke meg det. Litt rosa oppe ved munnen? Ja, ålreit. Da lar vi det være med det.